Ja, nå har jeg fått på meg klærne igjen. Jeg tok også og la meg neppa litt i hytta et par timer. Og da jeg skulle gå ut døra, da kom det hjem bærende med hjem på, ja, var 7,5 tror jeg han sa. Det er mye fisk som er oppe her. Så det er nok av fisk, det er bare det å få den til å ta. Så en powernap, det hjalp. Trykte i meg noe mat, nå skal jeg fiske. Sturna-eventyret over for denne gangen. Det ble jo ikke noe, det ble ikke noe laks på meg. Jeg mistet en stor en i går kveld på enden av advokaten, eller øverst av valget øvre setter. Uansett da, den gikk av, og jeg har fisket hardt. Jeg har fisket veldig hardt, og brukt mye tid på å prøve å lære meg de ulike polene nedover. Har jo fisket det de kaller seterhullen og talgøy, talgøypolen. Den likte jeg veldig godt da. Litt vanskelig å kaste på den siden som jeg ble anbefalt å fiske. Og jeg er jo ikke akkurat den beste fluekasteren. Men de gikk, kom ut og likte meg veldig godt der nede. Ja. Men ja, neste gang så blir det fra Lærdal. Jeg skal til Lærdal 1.-4. juli, og det gleder jeg meg veldig mye til. Da skal jeg møte en fiskekamerat av meg fra Bergen. Så kommer en annen fiskekompis fra Østfold som skal være med. Så det blir jettetrivligt. Jeg gleder meg. Så kan vi ikke bare snakkes der da? Så får jeg ta turen hjemover. Jeg har 9 timer i bil, ned til Kragerø. Lang tur, men ja.